alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikael. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi ta og teste ut et overpowered Sparky deck, og det har kommet ut en Legendary Chest i butikken. Så jeg har sett at tilbakemeldingen på Clash Royale har vært fantastisk, så husk å leie en like. Det gjør meg i alle fall utrolig glad, og klarer vi å knuse 800 likes, så blir det en ny Clash Royale video i neste uke. Så da er vi inn på Clash Royale-appen, så først og fremst skal jeg ta og vise dere Sparky-dekket, som tydelig skal være så oppe, og her har vi da Sparky, vi har da Prince, vi har da Goblin Barrel, vi har Minions, vi har Ice Spirit, vi har Witch, vi har Giant, og vi har selvfølgelig Zap. Men nok om det, vi tar og hopper over til butikken, for her har vi da Legendary Chest, som vi skal ta og åpne nå. Jeg har ikke Minor eller Graveyard, og jeg har kjempelyst på en av dem to. Så da håper jeg virkelig at vi får det. Vi tar og krysser fingrene på at vi får Graveyard eller Minor. Så da, folkens, da tar vi og kjøper en Legendary Chest. Åh, er jeg så gira? Er jeg så gira? Åh, vi har kjøpt en. Hva får vi? Hva får vi? Hva får vi? Hva får vi? Åh, vi får! Det er log. Det er log. Er det her en prank, eller? Det er log. Nå, herregud, hva jeg gjør jeg med livet mitt? Alright, men den Legendary Chest her var superskuffende. Det var ikke noe bra i det hele tatt. Jeg ble superskuffet. Men da skal vi ta og prøve ut Sparky-dekket. Så da klikker vi bare på battle med en gang. Og så hopper vi inn i kampen. Alright, så vi venter litt annet nå med at vi har fått 10 eliksir. Han starter med en trollmann helt øverst. Det går helt fint. Hva mitt trekk skal bli, det vet jeg. Vi plasserer i alle fall en Sparky bak her nå. Og med en gang han begynner å sky på tårnet, så plasserer vi ut minions. Sparkyen får ta ut den der, og nå kjører vi på. Det går helt fint at den tok så mye liv av tårnet. Det går helt fint, for nå hjelper det meg egentlig bare med å få, hva skal jeg si, med å da få meg til å komme meg oppover. Sånn, ta ut den der, nesten i alle fall. Kom igjen nå, kjør på, kjør på, kjør på. Jeg skulle ha det, jeg vet ikke helt hva jeg skulle ha egentlig hatt. Men vi tar og kjører på med pushen nå, vi tar og kjører på. Han bare tar ut en minipekka, det går helt fint også. Giant, vi har Goblin Barrel, han blir fokusert der. Vi tar ut tårnet, så enkelt er det. Utrolig, utrolig enkelt. Det her OP, nei, det her dekket er jo faktisk utrolig bra også. Starter med en Witch her nå, han starter med en trollmann. Ok, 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 det er litt spennende. Skal vi se om hva som skjer her nå, det er bare veldig spennende på. Nå har vi selvfølgelig latt ut Instagram-bildet også, så det kommer litt trafikk derifra, så vi er klager for det. Men da har vi Witchen, vi har da Gianten, den skal få lov til å bare kjøre på. Vi tar en Ice Spirit, som da tar og selvfølgelig fryser dem der når han passer dem ut. Vi tar en Zap her nå, klarer vi å ta den igjen der, klarer vi å ta den igjen? Det er akkurat ikke altså, det er akkurat ikke. Men den Gianten her står bare og gjør masse skade på tårnet. Utrolig, utrolig bra. Så da lurer jeg på hva jeg skal ta og gjøre. Skal jeg ta og push på høyre siden nå, eller hvor er det egentlig jeg skal ta og dra? Ok, der passer den ut, en prins selvfølgelig. Nå må han skade litt av prinsen min, beklager, men det er for han ikke skulle charge inn helt og ta, skulle si, ta tårnet, men det får han til veldig, veldig fint å gjøre nå hvis jeg ikke kommer på noe nytt å gjøre. Sånn, plasser ut en minipekka, det går fint også. Vi tar med minions og en Ice Spirit, bare fjerner rett og slett minipekkaen der. Enkelt og greit. Og nå, vet du, nå har vi dobbelt elixir, det er kjempebra. Vi starter med en giant, vi skal bygge opp et kjempelangt og bra, en bra kombo. Oi, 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 skal vi se her nå, vi starter nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Den heksa der skal få det skade, det skal han. Trollmannen der, jeg er ikke nødvendig til å prøve en gang til. Jeg kjører i alle fall på med å... Jeg kjører i alle fall på med det her nå. Sånn, kom igjen, vi må få ut... vi må få ut den der, oi, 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 det der var litt farlig. Skal vi se her nå. Får du gjort skade, Sparky? Du får ikke gjort skade, ok. Men da er 10 sekunder igjen, det ser ut som det blir en, rett og slett, det ser ut som det blir en draw, eller en overtime, faktisk ikke en draw, mener jeg, men en overtime. Dette kan jo bli meget spennende, og skal vi se, plasser du ut Gianten der, zapper alle minions. Witchen går bak, vi tar Goblin Barrel, kaster den opp, og der kommer han med Ilty Barriers. Men klarer vi nå å kjempe med å ta det tårnet der ut? Vi gjør så mye skade nå, vi gjør så mye skade. 3, 2, 100. Håper igjen. Herregud, det her er ikke noe. Det her er ingenting å snakke om, altså. Det her er ikke noe å snakke om. Får vi til å ta zappen to ganger nå, så jeg er sikker på at vi klarer å ta ut tårnet der. Skal vi se, vi tar zapp nummer 1, så han har da 61 HP. Da vet vi i alle fall at vi muligens har sjanse her. Vi tar og kaster ut Goblin Barrel. Utrolig, utrolig bra.
Klarer jeg å gjøre nok skade til å ta ut nå? Det klarer jeg. Yes! Utrolig, utrolig, utrolig bra! Vi fikk i alle fall klart å vinne den første matchen. Utrolig bra. Dette dekket er jo faktisk ekstremt bra og mye bedre enn forventet. Så matchen her gikk jo faktisk superbra. Vi fikk gjort veldig mange gode pusher. Vi fikk til å ta ut de kortene vi ville ta ut. Og vi klarte selvfølgelig å pushe nok til å ta ut de siste tårnene. Når det var overtime, så vi da kom seirende ut av første match. Det er supert. Vi tar og kjører på med en ny match med dekket. Jeg har lyst til å sette ut enda bedre komba med det her. Vi er tilbake på Arena 9. Utrolig nice. Så da tar vi og kjører på. Jeg lurer på om jeg skal ta og vente og ta heller og bygge meg et sånt, kan jeg si, et ganske dyrt dekk. Som bare skal ta og stride langt mot andre spillerens dekk. Men nå har vi nok elixir. Vi tar og kjører på med en giant først og fremst her nå. Kjører på med en golem. Å, fytti katta steke. Ok, da vet du, nå kommer du. Å, bats, vet du, det gjør han. Selvfølgelig gjør han det. Ok, det her blir litt spennende da. Det her blir faktisk veldig spennende å se på hvordan det her går. Kjører faktisk på med en klon nå, ja. Ok, vi zapper der. Skulle jeg zappa i midten, men det gjorde jeg ikke. Hexa i alle fall ikke opptatt av tårnet. Det er også veldig, veldig bra. For da skal vi se her nå, hvis den bare tar ut den andre heksa nå, nydelig. For da får jeg kjøre med gianten min. Muligens jeg får tid til å bruke den goblin barrels nå for å ta ut den der. Kanskje jeg får et heksa også. Skal vi se nå, jeg kaster i alle fall en goblin barrel opp til heksa her nå. Så vi får lov til å prøve å ta den ut. Kom igjen, ta teksa. Og så bruker jeg den. Han bruker pilene. Han gjør det, vet du. Han bruker pilene. Oi. Ok, det her blir jo veldig, veldig spennende da. Det blir jo det. Se her, nå kjører han på hardt da, vet du. Det er ikke måte på heller. Sånn. Zapper vi dem. Herlig. Og så er det bare å begynne å ta ut. Nydelig. Nå har vi veldig masse elixir, så vi har ikke så veldig mye å pushe med. Hvordan her kommer til å gå, det er veldig, veldig spennende. Jeg har ikke testet mot golem før. Men får en heks der gjort litt skade, mindre han passer ut selvfølgelig minions. Ja. Så går det nå den veien. Da kan det gå rett vest hvis du ser sånn her også. Får minions bare ta ut den der egentlig, og så får vi bare kjøre på. Men, jeg har lyst til å lage, eller jeg har lyst til å kjøre med en skikkelig lineup på den her nå. Jeg har ikke spennende med elixir, men der starter vi. Han starter med en giant, jeg starter med en prince i alle fall. Kjører på med princen. Kjører på med en ice spirit, så han ikke kommer seg så veldig mye lenger. Oi. Ok, men nå, vet du, nå plasser vi ut sparken. Sparken skal ut, og hva skal sparken gjøre? Jo, han skal ta ut golemen. Selvfølgelig skal han ta og gjøre det. For den skader jo så ekstremt mye. Vi kjører på med en witch øvers her nå, som hjelper gianten litt randet. Kjører på med en goblin barrel midt på der. Så kanskje vi får, nei, så bruker jeg pilene igjen, han bruker pilene igjen, men Sparken, ta den ut, ta ut icebreakeren, ta den ut, nydelig. Nice jam minions, hvor er heksa vi trenger igjen, vi har ikke heksa vi trenger igjen. Å herregud, vi har ikke heksa vi trenger igjen. Klarer vi å ta ut det her nå, klarer vi det, det er spørsmålet. Han har veldig mange horder, han bruker pilene, selvfølgelig gjør han det, 1, 2, klarer vi det, 22 hopp igjen. 22 hoppe igjen. Herregud, det der var så fryktelig nærme. Er det rett og slett mulig? Uff. Det der var ikke så veldig bra altså. Det var ikke så veldig bra i det hele tatt. Skal jeg ta og åpne noen vanlige kister. Men i alle dager, og det der gikk rett vest, ass. Det der gikk ikke som forventet. Men fy flate, jeg må virkelig si det. Dekket her er utrolig, utrolig morsomt å bruke. Så jeg er klar for en ny match, og det håper jeg du også er. Så da klikker vi på battle. Akkurat, skal vi se. Der klikker vi på battle. Og så, boom, kjører vi på. Åh, jeg er så gira. Ok. Han kjører på med en golem helt øverst. Det er jo ganske skummelt, for han kommer til å bruke en heks eller en trollmann bak her nå. Han bruker selvfølgelig heksa. Det selvfølgelig gjør han det, men så fort heksa fokuserer på mine horde, skulle jeg si. Så begynner jeg å ta den ut, men det fikk jeg heller ikke til sånn som jeg hadde ønsket. Ice spiriten, vet jeg hva som skjedde med? Aner ikke, den bare forsvant. Hvor den kom, vet ikke heller. Men nå, i alle fall må vi ikke miste håpet. Jeg kjører med ballong, han har golem, han har heks. Hva er det fyren her ikke har egentlig? Fy flate,
Det er ikke en måte på heller. Ja, det her liksom et... Ok, ja, ja, greit. Vi får bare ta og kjøre på. Kjøre på med Hex, Minions og Goblin Baller. Skulle oppleve et seppe nå, for den tar litt ut der. Men ja, vi tok ut tårnet i hvert fall. Vi tok ut tårnet. Utrolig, utrolig bra. Jeg trodde ikke vi kom til å ta ut tårnet egentlig i det hele tatt. For å være ærlig, det trodde ikke jeg. Men det er utrolig, utrolig fint. Fordi at nå kan vi ta og pushe på høyre sida, for da blir han opptatt der i stedet for, ikke sant? Så da bare pushe ham en gang, sette ut en giant. Jeg har ikke så veldig mye elixir å rute med akkurat nå, men jeg må bare få pushe oppover mot høyre sida, for da bryr han ikke seg ikke så veldig mye. Skal vi se, han kjører på der, sånn som jeg tror han kommer til å gjøre nå. Han kommer til å bare kjøre hele veien. Han kommer til å ta et risky løp og kjøre absolutt hele veien, men det han ikke vet er at jeg har godheten her. Jeg har sparken. Jeg har sparken. Jeg har den, vet du. Jeg har den. Kom igjen nå. Sett ut sparken. Sett ut sparken. Sånn, ja. Kjempebra. Kjempebra, kjempebra, kjempebra. Sett bare et minus her nå. Han kjører sitt eget løp, ser dere. Han gjør det. Han kjører sitt eget løp, så å si. Det var ikke en måte på heller da, på hvor eget løp han her kjører også. Hvordan jeg skal da klare det her nå, vet ikke jeg. Han har ting som skader mye mer enn sparken. Skal vi se her nå, der plassen ute der, og nå sitter jeg litt i saksa. Nå sitter jeg litt i saksa, vet du. Dette er jo ikke bra, dette er ikke bra, dette er ikke bra. Jeg blir dominert, jeg blir dominert, dette går ikke. Jeg blir dominert, jeg blir dominert, jeg klarer ikke, jeg klarer ikke. Det er for mye, det er for mye. Han har for mange horder. Han har for mange horder. Det er ikke, det er ikke. Han tok ut selvfølgelig den minnehorden der nå, som var, som tok ut så oss i minnekort, som var ekstremt klut av han. Det jeg mangler, eller det jeg i hvert fall synes jeg mangler på det kortet her, er en fireball, egentlig. Det er det jeg ønsker. Prinsen, som noen skal se, så bruker jeg den så veldig masse. Så her kan det være et mulig at vi kan ta og vinne kanskje bedre, men det kanskje går bedre. Vi bruker ikke prinsen så veldig masse, men vi kjører på. Kanskje jeg burde ha brukt prinsen enda mer enn det jeg gjør eller gjorde. Det kan også være fullt mulig, men da har vi i alle fall suttet inn fireballen på dekket mitt. Så da tar vi og kjører på. Han sier good luck, det skal jeg jo ta og gjøre hvis en good luck er jo. Han starter med en goblin gang, ok. You starting with a goblin gang, homie. Ok, det er greit, vi starter med en witch girl. Og så starter vi, vet du. Men han, vet du, han! Han lar seg ikke lure, vet du. Han lar seg ikke lure. Han kjører på med strength, han kjører på med ballong. Han har bare lyst til å ta ut meg med eneste gang. Han har lyst til å bare dominere meg, og det skjer jo ikke med en gang. Han her har bare lyst til å kjøre på. Han her var ikke knyttet før noen fine samtaler med han her. Nei, for han her var målbevis, vet du. Han her var målbevis, og det syng etter også. Fy flate, der hadde jeg ikke forventet at han skulle ta og gjøre, altså. Den skikkelig luringen av dere her russerne, altså. Eller russerne, for det er tyskerne her. Skikkelig luringen. Så han kjører på med fireballen, tar nesten ut begge to. Men det går fint, han får ikke så veldig mye skade her heller. Men jeg er mest redd for å se på hva han kommer til å gjøre på min venstre side, om han kommer til å gjøre det samme. Jeg har faktisk ikke så veldig mye bra kort for å da ta ut ballongen eller dragen samtidig effektivt. Det har ikke jeg, pluss at han bruker en strength potion nå, som gjør det som at han kommer enda fortere til meg og gjør enda mer skade. Og det er superfarlig. Så da starter vi med Mitchen. Jeg har en følelse på at han kommer til å plasse ut ballongen nå. Og det tror jeg nok han kommer til å gjøre hvis han ikke finner på noe lurifaks. Som han her kan fullt finne på å gjøre. Jeg starter i hvert fall med å plasse ut sparken bak. Så får bare lov til å regenere seg litt her nå. Og så får han til å ta ut den der. Han har ikke så veldig mye liv nå egentlig, som er veldig farlig. Kjører på med Ice Spiriten. Kan kommer til å gjøre noe. Kommer til å zappe noe. Eller kommer til å bruke piler eller noe som der. Ok. Han gjør det der. Da kjører jeg i alle fall på pushet mitt. Han kjører selvfølgelig et sånt gang der. Sånn, zap, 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 zap. Der er han nydelig. Og så fikk vi tatt ut tårnet. Kjempebra. Ok. Våres tårn på venstre siden her nå har jo ikke mye HP igjen. Den har veldig, veldig lite HP. Og det er veldig farlig. For der starter, vet du, han starter med en eneste gang. Han starter. Han starter noe lett, eller vet du. Vi fikk ta den ut før han gjorde mye skade. Det er utrolig bra. Kjempebra. Nå, i alle fall, tror jeg nok jeg vil kjøre mitt push. Nå tror jeg nok jeg klarer i alle fall å kjøre mitt push. Skal ikke... Han plasterer ut kortene på gianten min, og det er ikke en måte på heller. Sparken kommer ut, sparken kommer. Tar ut gianten min, går helt fint, setter ut fireballen. Kjører jeg på nå, kjører jeg på, regenerer, regenerer, zappe, zappe, zappe. Jeg vet hva du tenker på, kompis, jeg vet hva du tenker på. Kom igjen nå, gjør litt mer skade, gjør litt mer skade. Der var de ut. 606 HP har igjen tårnet. Hva han kommer til å gjøre nå, det er jeg sikker på. Men nå, i alle fall, tror jeg nok det kanskje kan være avgjørende.
Sett der, og der. 16 opp igjen, tuller du? Tuller du med meg? Kødder du? I reine flate! Når det kommer til meg, så er jeg en person som er veldig konkurranseinnstilt. Jeg hater å tape, og spesielt på sånne ting som er så surt som det der. Å fy flate, hvor jeg virkelig hater det der. Det der er så ille at jeg vet ikke hva jeg skal ta og gjøre, for det der er så ydmykende at det ikke er måte på heller. Men nå rykker jeg faktisk ned i arena, så nå må jeg bare ta og finne meg et nytt deck som klarer å komme lettere opp i arena. Ellers så håper jeg du likte videoen. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en tommel opp, gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet, og så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Ellers så får du ta og følge meg på Facebook, du får ta og følge meg på Instagram, du får ta og legge meg til på Snapchat, du har linker i beskrivelsen som tar deg dit på 0,niks. Så ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha bra!